Nå gjelder det! Octavio kommer til konserten om bare noen få minutter! Vi gjorde en god jobb med reklamene. Nå kommer ingen tilskuere. Ingen tilskuere betyr ingen sprengningsdemonstrasjon. Sant nok, men for å avslutte jobben må vi ta oss av kjærevakuumet. Bruk forkledningen din til å komme inn i operahuset. Så går du ned til pumperommet og slipper meg inn gjennom sidedøren. Ikke noe problem, senior. Hei, du! Fortell meg dagpassordet. Barnemat, her! Alt, alt, bass, bass. Jep. Ikke bli lenge. Konserten begynner hvert øyeblikk. Du må ha på deg forkledningen, ellers går det ikke. Holdt! Kjære soger, passord! Laster opp, passord! Sopran, sopran, bass, bass. Jep! Denne konserten kommer til å suge skikkelig. Mellom oss, jeg hater opera. Hallo, igjen! Unnskyld meg! Du igjen! Du der! Gi meg passordet til kaféen. Her! Bass, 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 sopran. Okej. Octavio har övd i flera månader till denna konserten. Han synger verkligen bra. Fillen! En dörr med två knappar! Jag finner på något. Bara ge mig lite tid. Du! Dig känner jag inte igen. Vad är det hemliga sopranpassordet? Sänder passord nå! Tenor, bass, tenor, tenor. Okej. Siffra till alla vakten om att jag icke under någon omständighet ska förstyrras under den stora comeback-konserten. Ja, chef. Jag gläder mig skicklig. När jag är färdig i pumprummet går jag rätt till konserten. Visst inte är för mycket att be om, kan du hjälpa mig med denna dörren? Klart. Det är alltid hyggligt att hjälpa någon som sätter pris på musik. På tre. En, to, tre, igjen. På tre. En, to, tre. Du får fort til deg der inne. Må ikke gå glipp av noe. Hyggelig å se deg. Ok, vi må forte oss når konserten akkurat har begynt. Er du klar med bombene? Når jeg har bombet alle seks kjærerørene, begynner kjæresugeren å miste sugeevne. Hvis bombene får vaktene til å komme, tar jeg med avslossingen. Du konsentrerer deg om kjærerørene. Vi må holde timeplanen. Se så mye ut. Kanskje jeg må bruke flere bomber.
Ser solid ut. Kanskje jeg må bruke flere bomber? Vi har selskap. Ta deg av kjærerørene. Dette blir ikke lett. Dette begynner å ta på. Du må fortere av med rørene. Har vi fremdeles tid til å få med oss konserten? Vi holder skjema perfekt. Hvis jeg har regnet riktig, skal han akkurat nå til å fremføre en arie, opprinnelig skrevet som duett. Det er da vi slår til. Tror du virkelig han lar deg komme på scenen? Selvfølgelig! Han er musiker! Han kommer til å bli overlykkelig over å få et lyrisk kontrapunkt. Vær klar til å slippe lysekronen når jeg har lurt ham under. Tomategjødsel, vil du dø, eller? Jeg kunne ikke motstå fristelsen til å slå deg i det du liker best. Operasang! Kan du synge? Greit, er snart en duett. Vi synger først, og så dreper jeg deg. Kom igjen, bestefar! Jeg skal synge deg under bordet. Nå! Hæ? Nei!
stille! Hele gjengen arrestert! Konserten over. Han har fremdeles detoneringsbryteren! Kan det ikke bare stå stille? Jeg kjører, du skyter. Jeg trenger transport umiddelbart. Kriminelle på vei østover. Alle enheter hit. Mottatt. Beklager, Cooper. Denne gangen er du omringet. Kan vi ikke kjøre litt fortere? Nå gjelder det. Skyt motoren, så har vi den. Kanalen er full av politi. Nå er vi skikkelig trøbbel. Din idiot! Vi kommer til å krasje! Det er over, Octavio. Vi har tatt deg. Gi oss detonasjonsbryteren, så prøver vi å komme oss unna snuten sammen. Jakter du på meg på grunn av denne? Greit, din dust. Det tok meg et halvt år å planlegge. Men samme det. Jeg har flere der denne kommer fra. Se på den båten da! Den mister kontrollen og smeller inn i den greia! Ødeleggelse og lite kult! Så du synes det var kult? Ditt monster! Slutt! Ikke gjør det! Murray, du må hjelpe meg! Jeg har aldri sett noen som har vært så rask. Octavio er gammel, men kan fremdeles greiene sine. Vi tar ham sammen. Men... Jeg lovet Gud at jeg skal slutte med vold! Dessuten er vannet svart fremdeles! Det blir rent hvert øyeblikk. Stol på meg. Nå tar vi ham. Du bør være redd, flodhest. Rullestolevennen din burde i hvert fall ha vært det. Murray! Hjelp! Nå er det nok! Jeg skal bruke ryggraden min som tanntråd! Murray er tilbake! Han er for rask! Lur han ned i kjærepølen, da beveger han seg saktere! Den er tørr! Jeg låser opp den neste! Røy!
Få ham oppi, så slipper jeg ut kjære. Ventilen tørr. Jeg tar en annen. Klar med kjæren. Murray, pumpene har ikke mer kjære. Jeg så noen flere ventiler ved politistasjonen. Bare følg meg. Ha! Uten kjære skal jeg knuse dere som fluer! Men nå er det slutt på å være snill. Dette blir deres svanesang. Blerrick har bare én sang, og det er Murrays egen triumfsang. Slutt å prate, din dust, og bare dø. Ikke mer her. Jeg går til en annen ventil. Få ham oppi, så slipper jeg ut kjære. Ventilen tørr. Jeg tar en annen. Kjæren klar. Det slik det ender? Ut med det gamle og inn med det nye. Stem inn! Her kommer jeg! Seriøst! Kom igjen, Murray. Vi har detonasjonsbryteren. Vi henter Bentley og stikker. Politiet på vei. Da kampen var over, dro vi tilbake og skrapet resten av Bentley opp fra fortauet. Det var på hengende håret, men vi greide å få ham ut rett foran nesa på Carmelita. Octavio var ikke like heldig. Han fikk 30 år i fengsel for det han hadde gjort med Venezia. Italienerne liker ikke at man senker landemerkene deres. Ironisk nok fikk han omsider suksess som operasanger i fengsel. Kanskje ikke så rart, i og med at alle de gamle tilhengerne hans allerede var der. Men det som var best, var at vi fikk den gamle kompisen vår tilbake i gjengen. Når han fikk på seg hanskene og masken, var det ingen tvil om at gode gamle Murray var tilbake.